Å tro er grunnleggende sett å fornekte at fornuften skal være avgjørende for å vurdere konsekvens i forhold til handling, og for den sterkt troende er rettferdighet et anliggende der rasjonell tenkning ikke har noe plass. Rettferdighet er et begrep som Gud og Gud alene har bestemt innholdet i, og et begrep som er hevet over enhver fornuftsmessig diskusjon. Når slike absolutte og udiskutable postulater er basis for troen, har det troende mennesket kastet seg ut på så dypt vann at for å unngå drukningsdøden er blind tro uten forbehold eneste overlevelsesmulighet. Det er en rimelig, fornuftig og logisk forklaring på at noen mennesker er særdeles sterkt religiøse. For dem er religion først og fremst en redningsplanke som gir dem et håp i en verden og i et liv der de føler de ikke strekker til og ikke har egne krefter til å takle de mange problemer livet skaper. For andre har religion vært en naturlig del av oppveksten, en del av dagliglivet, som de har sett på som det vanlige og normale, uten å gjøre seg dype tanker om religionens berettigelse og funksjon. For atter andre er religion et identifikasjonssymbol som styrkes i viktighet i tidsperioder der forholdet til andre religioner eller til andre livs- og verdensanskuelser er motsetningsfylt. Det kan neppe herske tvil om at mange muslimer i Europa i økende grad oppfatter at egen religion er i konflikt med storsamfunnet, der de egentlige årsakene først og fremst kanskje er forårsaket av store forskjeller i kultursyn og levemåte, men der disse forskjellene er blitt mer og mer gjort til et religiøst anliggende, projisert inn i den religiøse sfæren, en utviklingsprosess som er egnet til å fremme og styrke de fanatiske og fundamentalistiske kreftene. Jeg har forståelse for at mange mennesker har en religiøs forankring, og jeg aksepterer enkeltmenneskets rett til å praktisere sin religion som de vil i den private sfæren, så lenge det ikke går utover andre.